Jeg er far til to gutter, og han ene han ble reddet på Odda sykehus allerede når han var 5 måneder gammel. For han fikk lyskebrokk. Han var ganske tynn, og tarmen kom ut gjennom dette hålet i bukhinnen der sædledere og andre ting går. Og når den kommer ut og blir fylt opp med mat, så blir det bare verre og verre, til det til slutt ikke får blodtilførsel og kålbrann, og du ødelegger tarmen og du dør. Og han var så liten at de hadde ikke anestesilege som faktisk kunne dosere anestesi eller narkose da, til så små kropper. Vanlige unger på den tiden var vel kanskje, hans alder var kanskje 9-10 kilo, han var vel halvparten eller der omkring. Og hun sa likevel, legen sa, vi må operere, vi må ta sjansen. De spurte oss for så vidt, men vi også sa, de sa risikoen for å reise og bruke tid på det er så stor at vi vil helst at vi tar sjansen på å prøve anestesien her og få operert den her nå. Og vi var jo helt livredde for gutten og sa ja, gjør det du må for å redde han. Og de ga han narkosen, og den var akkurat passelig, og han ble redda. Og han er i dag stor og voksen og lærer og gjør en innsats for samfunnet og fungerer bra, og han har altså fått livet i gave på Odda sykehus.